Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Grand Plain. Ikke minst, ny veko. Allerede veko 44. Dette her går fort, altså. Det er snart jul. Jeg vet ikke om du har tenkt over det, men det er rett rundt hjørnet. Så det går fram på det med i hverdag og her, sånn. Nå begynte vi på en oppgave sist. Vi begynte å pløye på et jorde. Der driver han hjelperen vår og pløyer på. Det jeg tenkte i dag. Vi skal ta og være litt behjelpelige der. Det er ikke mye jeg skal dytte inn, men jeg skal dytte inn litt. For det jeg tenkte vi kan gjøre, at vi kan ta Valtran, som har fått et illebefinnende. Jeg skjønner ikke det der. Han vil ikke stoppe på huset. Så vi får se om han gir seg til slutt. Og så skal vi ta og koble på en plog, for det vi skal gjøre, som jeg tenkte da i hvert fall. Kanskje jeg får stoppe den her. Der. Fikk jeg stoppe den. Her, det er mye rare funksjoner i den traktoren her, altså. Bare leite litt, så finne litt her og litt der. Ja, det var det jeg tenkte. At vi da skulle ta på denne her traktoren en plog. Fordi at vi trenger ikke stor plog til dette her. Men vi skal bare ta og rette opp der han... For han tar jo ikke helt ut den hjelperen der. Så lenge det ikke er AIO, så gjør han ikke det. Så vi skal gjøre det. Det skal vi da ta litt av, ikke mye. Jeg vil ikke binde meg til at det blir for mye av det eller annet. Og så, vi skal ha kjøpt litt mer utstyr til det kommer dyr her. For det er ikke så veldig langt fram i tiden, hvis vi tenker over det. Og da tenkte jeg det, jeg sa jo dette med hvordan jeg ville kjøre mat inn til dyra nå. Og da ville jeg ha en slik der Silo King til å ha bak på lastebilen. Og det skal jeg stå ved, så det skal jeg fortsette med. Jeg tenkte vi skulle i hvert fall være oppe og kjøpte en slekeren på butikken i dag. Og så er det bare litt slekeren og diverse småtteri vi skal ta sånn litt forefallende. Men her ser de ikke om han har drevet på, vet du. Må bare... Skal vi se. Vil han ikke være med på det der? Kom igjen da. Der kommer han. Han vil ikke være med å folde ut meg en gang. Jeg skjønner ikke det. Og så skal du ikke den vegen, du skal den vegen. Vi begynte å lure hvor fort vi fikk løyt å pløye her. For det gikk unna noe voldsomt nedover her. Det er ganske stort dette jordet her. Jeg er ikke helt bestemt med for hvor jeg vil så opp her enda. Jeg gikk over og så, og vi har jo faktisk jordet med vete på. Så vi trenger jo ikke binde oss opp til vete her da. Vi kan jo faktisk ta noe annet. Men det får vi bare se. Vi får se litt om priser hvor vi tjener på, for at ved siden av driften vår med kyr, så må vi jo ha litt annet å dytte inn. Det jeg tenkte da, som sagt, er å selge litt diverse til det med sår. Så det blir litt mer slik juleepisode denne gangen her, enn det ble på sist gang, da vi spilte season mod. Da var det ikke så mye, jeg konsentrerte meg om jul. Det ble egentlig veldig lite. Så jeg håper at dere synes det er greit. Det vil jo bli relativt store jordo med. Så vi kan jo faktisk selge underlitt... vi kan jo da faktisk selge underlitt en helm. Helmbunta og slik. Det er jo en full mulighet. Det er jo... Han får jo at noe for det. Det er ikke da at han får at så mye, men han får da at noe for det. Han skal vel egentlig ikke svinge med plog i bakken, men jeg gjorde det der. Skal vi se, da... Jeg lurer på om det er raskere hvis vi gjør det slik her. Det er dette som er litt dumt. Neste gang jeg skal pløye nå, neste jorde, så skal jeg passe på å bruke en traktor der AIO-hjelperen kan være med og brukast. For det blir da litt raskere, men da må jeg finne med en relativt modig, svær traktor som ikke har leddstyrt. For det vet vi jo alle hvordan går. Hvis den setter AIO-en til å kjøre leddstyrt traktor, da går det til dundas. Men det skal man nok få til. Han er jo relativt stor, den klasen, men
Han kunne ha vært mer hesta, altså. Det synes jeg. Skal man se her. Og bruke sånn cirka 5 minutter hit. Jeg kan ta litt av dette her offscreen, og så når jeg har gjort det, så skal jeg komme tilbake satt, og så kan vi ta litt mer. Jeg skal passe på at vi har slik cirka bortimot 5 minutter med jobb da. Sånn cirka. Jeg synes det er greit å dele det opp litt, for da blir det ikke så mye på en gang til samme oppgave. Så da sees vi om et sekund. Sånn, da ble jeg ferdig bort igjen der. Jeg tenkte bare at det er på slutten til dette vesle vi driver med her, til jordbruk i dag, til pløying i hvert fall da. Så skal dere ta litt ytterkant, for han har vært litt vrang, han dere som kjører den casen. Det jeg mener med at han har vært vrang, er det at han kjørte ikke så langt ut lenger. Skjønner egentlig ikke hvorfor, men det var da det han gjorde. Så derfor så tenkte jeg kanskje hvis jeg tar litt forarbeid, med ytterkant, i hvert fall på den siden her til jorda, som han ikke vil jobbe da. Så kanskje han slår ifra seg det problemet han driver med. For når vi kommer opp her nå, så skal dere ikke få se. Han driver jo også og kjører over nedpå der nå. De kan se han driver og rygger. Så han driver midt på jordet. Midt på jordet driver han og snur. Så det kan kanskje hende at vi må ta oss og hoppe over i casen, og så sette han i gang og ta helt igjen på jorda. Ellers så blir det en god del som må ta manuelt her. Jeg har helst ikke lyst til det. For det er, altså jeg har jo sagt dette før, jeg er ikke noe veldig glad i pløying. Aldri egentlig burde så veldig selv til det her på Farming Simulator. Men derimot herving, det synes jeg er greit, for det er en rask jobb. Så det er bare å få den til å gå ifra enden natt her. Det held om den starter her, for det vesle her skal jeg kunne ta. Det teker ikke så lange tid, ja. For hvis den ikke driver og vender plogen, men løfter den og rygger, så går det veldig mye fortere, synes jeg da, når det blir slike korte. For det blir jo et kort spenn dette her da. Det blir ikke noe langt. Så vi skal ta oss og rygge ned litt nå, og så skal vi prøve oss å stoppe han der avløseren. Når den kommer tilbake satt, og så skal vi da få den til å kjøre hakket lenge bort. Jeg kan da prøve å dra over en stripe her da, der han har stoppet. Og så se hva avløseren sier da. Om han blir med helt overratt, eller om han ikke blir. Nå så, hvis vi kjører rett frem her. Prøve å holde så rett skjær som mulig med da, i forhold til hva han har drevet med. Slik at det ikke blir noe tull der i hvert fall. Sånn, skal vi se hva han sier, og mens han kommer, så kan vi rygge en gang bakover og dra med oss et drag frem. Nå følte jeg meg plutselig veldig liten i forhold til den der, altså. Ikke kjør meg ned. Nei. Han vil ikke være med på å ta lenger bort. Det der var noen skikkelig merkelige greier. Nei, men da er det veldig greit. Da må han bare få lov til å gjøre som han vil for øyeblikket, og så får vi bare rydde opp hatt. Det er ikke noe annet å gjøre med det. Kjipt, men slik er det da bare. Og man blir pløye og peile, for det er den der soilkom, altså jorda med pløying, og det vil jeg ha ordnet og ordentlig på denne Let's Playen her på, med season mod. Men, skal vi se. Da tror jeg da at vi kan slekke midlertidig, så kan vi bare parke rundt denne traktoren her. Vi trenger noe mer her, men vi bør ikke ha den stående midt ut på jordet. Så kan vi egentlig bare ha den der takluka der, og så kan vi ta pakkeruta. Det har jeg ikke lagt merke til før nå, men det var inne- og utelyd på denne traktoren her. Kjekt. Sånn. Da skal vi forlate denne. Og så skal da han der forløte å bare fortsette med sitt. Mø skal stikke bort til, apropos stikke, her er det bier. Mø skal stikke bort på gården. Mø skal hente ut den der manlastebilen. Og så skal vi ta en tur bort på butikken for at vi skal kjøpe den Silo King-saken til å ha bakpå den.
Og så er det, men du skulle kanskje hatt ei skuffe til massen. Det slik der til å sope opp med. Jeg tror kanskje det, for da slett med dette der tullet som har drevet og hatt at de bruker vanlige skuffer. Jeg synes ikke det er noe ordreit. Jeg synes den blir mye finere da. Hvis den rydder opp med den der andre type skuffa, den med sopeaggregat på. Så da skal jeg bare få fyret opp den, og så skal vi ta til skuffa. Jeg har sett på lastapparat på den, det har jeg ikke sagt ifra. Men det gjorde jeg her rett før jeg begynte på opptak på episoda, for jeg vil måtte ha på til lastapparatet. Men det som hadde faktisk skjedd da, var det at det lastapparatet det sto gøtt fast. På grunn til at det hadde bikket. Så må vi sette opp follow me her. Og da tror jeg da at jeg skal kjøre traktor selv, og så skal avløseren få lov til å kjøre etter med lastebil. For ellers så vet jeg hvordan det blir. Da kjører jeg for hardt, og så blir traktoren liggende etter, og så stopper den. Det er så dumt. Vi må se her da. Det er litt synd at det ikke er IC-kontroll på lastebilen her nå. Ettersom dette liksom skal være den der realistiske serien min. Lurer på klarer han å registrere sette traktoren her nå, eller blir det bilen? Jeg håper på at dette var traktoren. Sånn, for når Mø skal bort på butikken nå, så kan Mø egentlig kjøre oppover der. I stedet for å ta den der jordsnarvegen. Skal vi se hva de sa her. Ja, oppover her, for da får vi butikken oppi her. På høyre hånd, det blir litt raskere enn å drive oss og kjøre denne jordvegen og over og rundt. Det var liksom litt rann bare til jeg ble vant med dette nye mappet her, for det er jo ganske likt. Det er mange som har sagt at det er veldig likt originalmappet, og jeg skal være enig i det at det er det. Det er egentlig ikke så veldig store forskjellen på deg, men det er liksom bare til å bli vant med det. For det er så omvendt når det ikke er skogen og slike ting. Og jeg synes det virket til å være lenger herifra og på butikken enn det var når det heites og snoka. Da. Men det er som sagt, det kan godt hende at det bare er med og i mitt hode. Inn her. Jeg bruker blinklys an med. Oi, sånn. Skal vi se. Da skal vi stoppe her. Der står det løddet, ja. Så skal vi gå inn på den. Og så skal vi videre bortover. Oi, sånn. Jeg kom bort til mikrofon. Beklager. Skuffa mi. Hvor er den? Der var den. Denne skal vi jo ha. Vi kan ta gul i det jeg. Sånn. Nei. Yes. Vi skal kjøpe den. Takk skal du ha. Og så må vi da gå bort hit. Der er den. Kun da. Kun komfort. Men det er det samme kun heite. Så lenge han fungerer til det formålet vi skal ha han til. Og så har jeg kjørt en liten spørsmål om hvor folk ville se her. Om de ikke ville se silo, eller om de ikke ville se rumball. Her har det vært en soneklar vinner. Det ble silo bunter, ikke vanlig silo. Så da skal vi gjøre det med, så da er det jo all right. Vi har jo kjøpt massi, hører du. Vi har jo kjøpt den der kronepressa, så det er jo bare å fyre i gang den når den tida kommer. Nå er det jo veldig raskt at vi faktisk slotten begynner her. Vi er jo allerede på late spring, så nå er det snart sommer. Det ser den med på mappet. Det blir veldig lyst og fint her. Det liker jeg. Sommeren er flott tid, altså. Dette der og der, det er så lett det lødde at det passer perfekt bak masen vår. Oi, sånn. Sånn, så er det innatt i denne her. Prøve å ikke kjøre borti. Det er litt dumt at disse spåner inne her egentlig, altså.
Det er kun å spåne andre vegen. Skal den her sitte den vegen, tror du, eller skal den egentlig sitte andre vegen? Det ser ut som et fett og kleine kasserolle, holdt jeg på å si. Han skal sitte den vegen her. Han får ikke sitte andre vegen, ser jeg, på grunn av den bakveggen. Så da har vi det vi trenger begynne å ha. Så nå er det bare da å håpe på at det snart blir som jeg kan få slått noe gras. Det ser jeg frem til når det, vi kan begynne med det. Ta slotten her. Det blir jo veldig ordentlig med disse der... at vi skal bruke silobunta og ikke vanlig silo. Synes jeg da. Jeg er veldig fan til å bruke rumballa. Det er liksom litt snodigere å drive og kjøre med, i stedet for å drive og slå og ranke, og så kjøre det opp i den forvogna, og kjøre det ned, og så skal han trampe det til, og så, ja. Oi, den bilen der har hatt flaks, den. For den, hvordan sier alle land og rikefeks, den snekes imellom, den har bare spawnet inn, altså. Det, for den der, det kom ikke når jeg kom kjørende, det er helt 110% sikkert. Og hun der driver og dytter den. Men forhåpentlig ikke blir sint. Jeg kan kjøre inn her forresten. Jeg har ikke behov for denne massen noe andre sted nå, så da kan vi bare ha den her. Vi skulle ha sett opp noe her i sted. Et lite skur. Her har vi jo mett og skur da, når vi ser meg litt om. Ja da, Lars. Her har vi, vet du. Så da bør vi ikke tenke på det. Her, forresten, som det er slike, hva skal man si, støft bakke, så kan vi sette rumballaten vår. For det kommer til å bli ganske mye til deg. Så det, da har vi en plan der med. Det er veldig kurant. Ja, kanskje jeg skal ta seg stopp på ho her. Det er vel ikke vits at ho driver og prøver å rygge og herje et russ. Så det begynner å ta form. Vi skulle egentlig hatt spreia det hjulet der vi skal ha der vi skal, en graset vår, der vi har sådd det slik at vi får mest mulig utover det. Jeg skal ta oss og sjekke den der satsen på det, holdt jeg på å si, hvor langt det er kommet og hvor det egentlig trenger i gjødsling. For trenger det slik at vi skal gjøre det, så er det vel like greit å egentlig bare gjøre det først og sist. Nå i dag så er vi ferdige med det, men da må vi opp på en tur på butikken og kjøpe rette utstyret der med. Men jeg er litt, som sagt, litt usikker, men vi skal finne ut over det. Før jeg gjør noe i hvert fall. Jeg skal ikke gjøre noe før jeg vet det. Denne her kan vi bare rygge enkelt og greit inn her. Det er jo her vi skal ha den, og det er her vi kjenner til å ta natt og slike ting. Nå håper jeg at det skal bli greit og lettvint med å gi deg mat i den der. Sånn, skal vi se. Da er det det jordet. Det er det jordet der. Og da er det, skal vi se. For den gras, den står ikke på. Men slår jeg på den, da ser jeg ikke at det kommer opp. Ja, den trenger et steg nå. Da lyter vi bare. Skal vi få nok grass ut der, så vi slipper å gjøre etter alt for mange ganger. Og så er det lytet vi tenker meg om. Vi kan ikke kjøre for vi lytet å lage høy med, holdt jeg på å si, i hvert fall grass. Så vi lytet å lage høyløft, og så få turka noe grass og kjørt inn. Det vi må legge oss tid bort på det jordet. Vi kan ikke kjøre alt til silobunta. Da blir det galt. Oi, det var den skikkelig ut og save ut og gikk. Det var nesten så jeg skvatt. Da skal vi inn her. Andre gangen i dag. Det blir nok fornøyde for hvor gang jeg ser mye kjem. Sitter jeg sikkert og gnir seg i hendappen og teller peng. For det vi gjør, enkelt og greit da. Mø forheldes til å bruke denne her. Og da er det den Amazonen der. Og den blir så stygge brei på den lastebilen. Og det vil være helt, helt topp for oss. Det blir slik, ja. Skal rygge inn noe med. Det er bra. Han sto litt lettere til denne der da. Men det var jo da at jeg kjøpte den skuffa først i sted da, som gjorde til at det ble litt problematisk. Skal vi se her. Jo,
treffe ordentlig da, ikke drive slik og tulle. Sånn, da skal vi kjøre ned på gården. Hvor lang tid har jeg egentlig brukt i dag? Å, au. Jeg skal fylle denne her offscreen igjen, så se oss om et sekund. Her viser en feil. Når jeg kommer hit, så ser jeg at det er ikke behov for å spraye her. Men, jeg drev og så på her. Skal vi se. Her har vi jo vete. Så jeg vet ikke om vi skulle tatt en liten tur dit. Da må vi kjøre tilbake over brua over der. Og ned der. Eller bort forbi Garden Center da, så ned der. Og sett om det er noe vi skulle hatt gjort der. Det er litt greit å gjøre dette her når vi først har haren bak på bilen. Jeg skulle egentlig ikke kjørt ut på den når jeg tenker meg om. Men. Det får det bare være. For da gjør vi det. Jeg tror det kan være greit, for da kan vi holde litt følge med ting. Det tror jeg kanskje du vil sette pris på lenger ut i Let's Playen, at de gjør det på det viset. Da er det bare å kjøre bort her, så skal vi få det jordet nedi der, ja. Og da hvis vi kjører forbi Garden Center, så skal det være lettere å komme seg inn. Og vi trenger jo ikke, når vi kjører lastebilen, så er det jo relativt raskt. Så her, ja. Her var det litt rare bygg. Da er det som å kjøre faktisk ned her, tror jeg. Fordi, åja, den vegen, den kom her. Så kan vi kjøre ned her. Genialt. Da begynner jeg å bli litt kjent med stikkvegaten vår. Da vet jeg da at jeg kan tjene ganske mye tid på å kjøre på deg, altså. Det er bra. Det liker vi. Her var det jo litt gras med. Her tror jeg faktisk at vi kan ha på litt, ja. Her driver og gror. Veldig bra, veldig bra. Hva tror vi gjør det? Skal vi se. Dette her vil være veldig fort gjort. Det er jo mye mindre enn dette jordet som var på Big Bud onsdag, og de kan så hvor fort gjort det var. Det var ikke ferdig heftet. Så dette her vil bli suverent. Skal vi se. Nå folder seg ferdig ut nå også. Nei. Sånn. Her vet du. Dette her vil gjøre susen. Det jeg tror vi gjør for å spare litt tid, så tek vi en god ytterring, tror jeg nå. Og så får vi se, kanskje det kan være lønnsomt å fortsette å kjøre litt i ring her. Nå er det såpass tidlig på den, at dette her har ikke noe å si. Vi ødelegger ikke noe avling vår nå, ser jeg. Dette her har ingen verdens ting å si. Men det er jo noe et problem vi får lenger ut, men når det blir så store jorda, så tror jeg de gjør det veldig kjent i å bare fortsette å bruke lastebilen. Jeg drev og vurderte oss og kanskje kjøpt en sprayer til traktoren, slik at vi kunne gjort det med narrow tires, for du får ikke noe smalere dekk til den der. Altså, du kan ha på en slik der road tires, men jeg tror ikke jeg vil ha på den det. Når vi driver oss og kjører på jorda og slik, så er det greit å ha det en kan ha i grep. Og så bør vi ikke spraye egentlig så veldig langt ut her da, for det er jo tomt i enden på jordet der. Genial sak. Det har jeg sagt mange ganger. Den der, den har felt i god jord hos meg, altså. Det er så kjekk doning. Jeg drev å tenke litt på det når vi skal begynne på Big Bud onsdag med noen diverse pressing og slik. Og jeg tror kanskje jeg skal kunne dytte inn litt rann oppgaver til denne her med. Den må ha der borte. Det skal bli artig. Altid morosomt å bruke moddaten på litt forskjellige ting. I hvert fall når det blir en slik ting som dette her da, som ikke er liksom det mest vanlige å finne. Han som har laget den modden her er jo en genial type. Han har jo faktisk tenkt veldig langt fram han da. Oi, så er du. Han som kjører denne bilen, han er ikke så genial til tider, ser jeg. Jaja, det får bare være. Jeg skal ta og gjøre meg nesten ferdigere på dette her. Jeg vet, de kan sitte og trippe og vente på at jeg skal få starte med de der timelapsene mine. Beklager, det tar litt tid, men det kommer altså. Det gjør det. Så det er bare litt
nå i starten. Jeg jobber veldig på det programmet. Det er så veldig innviklet å få det til riktig og få det til bra. Og så er det så mye input og ja. Så jeg har ikke jobbet så mye med så tunge programmering, en redigeringsprogram noen gang i livet mitt. Så det blir min første gang, så derfor så velger jeg heller å ta og bli ordentlig vant med det, og så kan jeg gi dere en kvalitetsvideo at den dør fortjener. Så da skal jeg ta litt mer, og så se oss med om et sekund. Sånn, da er det ikke mye at her. Jeg fikk gjort den da, det er ganske raskt. Men det er litt arbeid, det er det. Men fy flate, dette er jo så framgang, vet du, i forhold til å drive og kjøre med slik som vi gjorde før, med å kjøre med traktor. For det var, det var faktisk en ganske pinfull jobb, altså. Men det er saga blott nå. Så dette her har gått, som sagt, veldig, veldig, veldig bra. Jeg regner med da at vi gjør unna disse siste dragene her nå på bare noen minutter. Og så er vi ferdige. Og da er det ikke noe mer 10-80 episoder heller til å kunne ta seg til noe annet i dag. Det var derfor jeg delte opp og kom inn natt med resterende her da. For det er jo som sagt, jeg prøver å ikke dra for langt ut av episoden her. Ettersom at når vi er på Big Bud, så vil jo mye av episoden være over tida og slik der, og da tenker jeg som så at en halvtime er bra på disse andre episodene. Og jeg har fått tilbakemelding på det med at det er ikke så mange som er så veldig interessert i å se så veldig mye mer enn den halvtimen da. Og det samme gjelder med mengder episoder per serie. Det er ikke slik at folk er så veldig interessert i å se så veldig mange flere episoder. Men for jeg satt jo og pratet om dette, at jeg har kanskje lyst til å kjøre den her opp i ja, 30 episoder, på grunn av jeg går glipp av ganske mye. Og det, jeg tror nok at jeg har funnet ut at jeg vil stå for det. Fordi da får jeg vist så veldig mye mer, og så får jeg avrundet kanskje på en bedre måte. Så jeg tror jeg står for det. Som sagt, jeg sa ikke at jeg står for det, men jeg tror. Så vi får se. Det er ikke skrevet i stein enda det heller, så da skal det gå ganske greit. Jeg lurer på deg. Får jeg tak i resten, tror jeg, i et drag? Det hadde vært veldig fint. Ja, jeg tror nok det skal gå akkurat, så lenge det ikke begynner å vie seg ut før mye hakket lenger ned i her. Også, jeg vet, vi så på den der kartet over gjødsling, at det var rakt der, men jeg vet med erfaring fra tidligere at selv om det står at det skulle være pløyd, så hjelper det å gjødsle marka. Vi gjør ikke dette her for ingenting. Så før noen kommenterer inn i videoen at det sto jo ikke i det og det, så jeg vet at det fungerer. Men da er det, i stedet for tre omganger med gjødsling, så er det ikke mer enn en. Så du får ikke den der fulle bonusen, men du får en liten bonus. Så det er ingen problem. Sånn, da skal vi bare få koblet av. Nå lurer jeg på når vi skal kjøre ned igjen, så kan vi egentlig kjøre den vegen som går ned her med. Ser det ut før. Eller blir det helt feil, for det er ikke noe bru over lenger ned. Jeg skal finne ut dette med en gang. Litt interessant å vite om vi faktisk kan kjøre her. Det er veldig rart hvis vi ikke kan det. Det ser ut som vi kan krysse over ned på her, ja. Men nå kjører vi det i feil at det er noe. Nei, jeg gjorde ikke det. Det skal være en veg ned her. Ja, vi kan kjøre her. Og da, for å komme over dit, til hovedgården vår, så jeg et eller annet her. Ja, for nå kjører jeg motsatt vegen nå. Eller gjør jeg det? Jeg må krysse over ned på her. Dette her er, beklager, det er bare jeg som vil finne ut litt her med en gang.
Så skal vi da kjøre over her. Det går, ser jeg. Da er det å kjøre i litt vatten. Og så kan vi da kjøre bortover her, ja. Ja, men da er det greit. Da fant jeg ut over den vegen. Og jeg ser at jeg kunne krysse her. Men, det gjør ingenting. Da vet jeg til neste gang at vi har muligheten til å krysse litt her og litt der. Og da skal vi jo komme opp at ganske så akkurat rett ved, ja. Som jeg sa, det tek litt tid å bli vant med dette mappet her, altså. Selv om det er veldig likt originalen, så er det veldig, veldig ulikt i samme smellen. Så da blir det litt slik, ja, at det surler litt, litt og turler litt, kanskje. Men det er jo greit for dikkene, for da har dikkene noe de ikke kan flire til, og tenke at, ha, dette der tullet han med, og når jeg kjørte dit første gangen, så tullet ikke jeg med det, jeg kjørte rett på. Men, skal vi se. Formen til der. Det gjorde vi. Det er bra. Da har vi fått sett opp alt det der. Det kan bare forholde seg der. Og så er det å fortsette å få pløgget opp dette der jeg gjorde neste gang. Da er det bankers at vi må gjøre det. Vi kan ikke sette det ut på noen måte. Vi bare må. Fordi ellers så blir det bare at den dreier det ut og dreier det ut. Og så går det ut over Let's Playen, for da får vi ikke inn avlingene vi skal. Så da, nei, men nå har dette gått ganske langt over tida igjen. Så jeg tror vi bare sier det slik, at vi sier takk for i dag, og så ses vi neste gang. Ha det bra!